skal vi kjøpe togbillett. Forhåpentligvis så har de en billett til oss. Forhåpentligvis. Train ticket? Over det. Over det? Det er en tampong du har i nesen. En poison. En slags nesespray. Poison? Skyte poison. Oi. Hellene. Se. Vis meg. Is it my turn? Hello? My turn? Happy hour. Happy hour. What? Passport. Yeah. Two. One for me, one for my friend. Vamos aí, Yontibo. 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 Vamos aí, Yontibo. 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 Vamos aí, Yontibo. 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 Vamos aí, tout ça, au fait. Au soleil, c'est que moi. Toc, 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 toc. Det är väl att knacka till på den turen så långt. Att maten är jävligt billig. Stora personer på. Jag älskar det. Tummen upp. Ja, det är tid faktiskt. What have you bought? What's this? Thumbs up. Lätt lite när ingen har bort och så filmar jag. Det er månskolpe av noen folk lokale, hva skal man si? Blikkontakt med hun ene i 40-årene. Hun smiler rundt meg, tenker jeg, faen er noen skal selge meg. Men jeg smiler noe hyggelig tilbake. Plutselig, så er vi opptatt til å gjøre hjemme i gode gamle Norge. Plutselig er hele eppet svart. Hopper hun opp som en hare. Sprinter bort med det jeg tror er to bananer. Tenker jeg, faen, nå har jeg gått med smell. Må aldri være hyggelig her nede. Plutselig kaster hun to maiskolber i nevene på oss, smiler og løper av gårde igjen. Så tar vi hvert vår tygg, skreller det som om det var en banan. Det skulle vi aldri gjort, for det vant ut en haug med vann og bryt. Dagens lekse. Altid smil til lokalbefolkning. For til og med noen bossbann. Thank you. Ikke nok med maiskolber. Det blir mye for kjeks også. Man kan smake i kjeks bare med bensin på. Hey! Very nice! Thank you! Thank you! Og så kjenner at jeg er litt lei av å smile nå. Jeg tror rett og slett på å sitte på hos headset. Lukke øynene. Latte som vi sover. Få en liten pause. Jeg kjenner jeg har smilt nok for i dag. Hjemme. Jeg er så lei nå. Jeg er så jævlig lei nå. 10 timer. Se på plassen jeg sitter på her. Kjent at jeg har plass til pungen min. Bare helt på mann ærlig. Verker i kropp og sinn. Og så, jeg røyker ikke. Men akkurat i dag kunne jeg faen trengt en røyk. Jeg er så lei. Det er en gledens dag å komme seg av denne vloggen her, altså. Men, vi kunne alltid hatt det mye verre. Ja, takk over hodet. Lys. Sett å sitte på. Aircondition som funker. Av og til. Av og til. Håndkle. Et håndkle på veggen. En mørk nattehimmel utenfor. Og to fans borte på venstresiden. Følger nøye med oss. Klarer til og med å gjøre det negative om til det positive. Klarer å smile. I denne situasjonen. Hohoho!
skvis där visst. Vad är det som sker? Johnny? Alltså, det är så Hogwarts Express detta här. Med första valkoppen. This train is bound for glory, this train. Thank you. Vita människa. Satan. Ja. Vi ska spisa snart, tror jag. Jag såg inte allt för mig idag. Jag har inte gjort någonting. Chris, vad på morgonen? Jag lurer på koffer. Sing a Vietnamese song. Yeah, Vietnamese song. Yeah? Yeah? Sing. Okay. Mẹ ơi, hôm nay con mới chợt nhận ra rằng mẹ già như chuối trên cây. Mẹ qua đời con phải mồ côi. Lòng sẽ thắt lo âu. En lời khi sinh tiền gì đã vi sitter på buss till lite västerover ett ställe till en by som heter Delat. Delat, ja. Och så vidare till. Se på mig. Vad är det jag gör nu? Nu har jag en liten busspizza. Come give me you a night call. Tell you